Hei og velkommen til en ny video. I dag, som titelen sier, så skal jeg snakke om mine upopulære meninger. Dette har jo vært en trend på YouTube lenge, i sånn periode. Men jeg har aldri... Jeg hadde en lignende video der jeg snakket om mine meninger om forskjellige ting, men det var liksom både positivt og negativt. Og nå er det liksom bare sånn ting jeg tenker at kanskje ikke er så populært. Og jeg har ikke vært så fin på det, holdt jeg på å si. Jeg prøvde å velge liksom ting som... er litt sånn, du skjønner. Og med det sagt da, så må jeg også si det at dere får ta det her med å klype salt og prøve å ikke misforstå og vri om. Ok. Jeg har skrevet ned et notat, og jeg har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ting. Det passer jo bra. Ja, jeg vet ikke. Jeg skal være ganske kort om noen ting, og så kan jeg eller utdype litt på de tingene jeg føler jeg må forklare. Første, i hvert fall, jeg liker hverken katt eller hund, og alle bare, faen, det er helt glass her, så blir jeg drikket med det hele. Nei, og siden mamma er allergisk mot katt, så har jeg aldri hatt, hun er veldig allergisk mot hund, så tror jeg. Allergisk mot pels. Jeg er ikke sikker, men jeg har i hvert fall aldri hatt hverken hund eller katt, og så hatt kanin. Og det er det like at jeg ikke får så vidt, for det er stress som faen. For det første så er jeg bare redd for hunder og katter. Da er jeg bare sånn... Nei, jeg kan skjønne at folk blir glad i det, men jeg tror ikke jeg har det i meg da. For det er sånn. Nummer to, det er det at jeg tror ikke på noe som ikke kan forklares vitenskapelig. Og med det, så mener jeg hverken jeg er ikke religiøs. Det er noen ting. Og jeg tror ikke på sånn spirituelt ånde og sånne ting heller da. Og her skal dere høre, jeg tror på folk, og at folk kan oppleve det, eller på en måte, jeg tror på folk når de sier ting de opplevde sånn. Men så tror jeg igjen at hadde jeg vært i den situasjonen på en måte, så hadde ikke jeg opplevd det. Hvis dere skjønner. For jeg er ikke mottagelig for det, og jeg vet ikke, jeg tror ikke folk dikter opp ting som har skjedd med deg og sånn. Ikke det helt, altså. Jeg tror på folk, men jeg tror bare ikke at jeg hadde opplevd ting på samme måte, at det hadde skjedd med meg og sånn. Så, jeg vet ikke, kanskje det er noe oppi her, eller alt kan forklares vitenskapelig, liksom. Hvis det er en ting som datter ned fra benken, så er det liksom gjennomtrekk. Nei da, men ja. Og så er det kanskje sånn at noen er mottakelig for sant, eller noen føler at de opplever sånne ting. Jeg vil ikke tråkke på noen tern, for jeg vet at det er veldig mange så, og mange av vennene mine også, som er både religiøs og tror på sånne ting. Og det er, og jeg som sagt, jeg tror på folk. Når det er si det, og sånn som med religion og sånn, kunne ønske jeg hadde jeg tro, jeg kunne ønske jeg trodde at jeg ble gjenfødt, eller at jeg kom til en slags himmel, eller... But I just don't. Og nummer tre... Damme... Alt for mange dumme mennesker som får oppmerksomhet. Jeg skal ikke nevne noen navn, ikke anta noe som helst. Please. Jeg kan jo si at jeg har jo noen navn oppi her da, men veldig mange... dumme mennesker og ufine mennesker, dårlige forbilder og alt sånt som får alt for masse oppmerksomhet. Og det er jo forklarlig, det er jo fordi folk, det folk vil ha, det er det folk vil se, det er det folk vil skrive om, det er det... Ja, du skal skille deg ut og du skal gjøre masse ut av det du... Ja. Så jeg forstår jo på en måte at visse folk får den oppmerksomheten, men jeg synes det er sjukt dritt. Og jeg vet med meg selv at jeg unngår å følge de profilene, eller å se på de, eller jeg vil ikke gi deg oppmerksomhet, liksom. Rett og slett. Folk gir litt for masse for å få den oppmerksomheten også. Og det merkes veldig godt, og det skinner gjennom. Men igjen da, så er det veldig masse, mange bra folk, og masse bra mennesker som får færre oppmerksomhet, og som det er 100% fortjener. Og så har jeg skrevet teite inntektskrav på skoler. Ja vel. Men det mener jeg at nå går jeg på lærerskolen, lærerutdanningen. Det er mange flinke elever som kjempebra gjeng. Men igjen så synes jeg det er litt for lett å komme inn på
lærerutdanning. Altså, jeg ser på det som en av de viktigste jobbene, liksom. Sånn, hvor mange dårlige lærere har ikke hatt som har påvirket livet vårt så sjukt. Sjukt. I hvert fall på sånn jobber, profesjonsjobber, der man jobber med mennesker, og jeg vet det er masse, mange plasser der det er streng inntektskrav, og der inntektskravene er inntakt, hva jeg sier inntekt for? Inntaktskravene er samarbeidsbudder. Men på lærere, for eksempel, synes jeg det er litt for lett. Det burde være et par intervjuer, liksom, det burde, jeg vet ikke, ja, det var noen personer som ikke passet til å være lærer. Men det kommer jo igjen til å skinne igjen senere når man skal få seg jobb, men dere skjønner hva man har. Også synes jeg det er litt teit at jeg er 30 år og ville inn på, jeg ville inn på etterhånda da, men karakterene mine fra jeg var 19 år og ikke galt å lese til den prøven eller altså, gjør at det, nei, det var, da har jeg ikke sjans liksom. At karaktervitnemålet er så sinnssykt masse særlig. Det men jeg synes det er litt teit. Og greit nok, man får jo alderspoeng og sånn, men her var jeg bare sjukt dårlig å forklare. Men jeg synes det er litt en teit inntakskrav. Det var det. Let's do next. Jeg hater kysking, og bli klødd, og bli pilsa på alt sånn. Og gjør med andre da. Så ja, jeg bare merker. Ja, og så er det, har jeg skrevet, personlighet er så klart det viktigst. Men, og nå snakker jeg ikke om min type, eller altså kjæreste, eller noe sånt. Nå snakker jeg om generelt menneske. Dersom personen har dårlig hygiene, så sliter jeg med å se forbi det. Og da mener jeg liksom, lukta rart. Fett hår. Lange negler med dritt under. Det kan være så mangt. Det kan være at dere er enige, men jeg har i hvert fall, jeg er i hvert fall veldig fin på det der da. Hygiene, det er så viktig. Også har jeg en til. Jeg har mange, men. Og det er rett. Skal det rett? Jeg har tatt flere sånne personlighetstester, og da er det alltid sånn spørsmål. Hæ? Etter andre bryr du deg mer om at det skal være rett, eller om at passe på følelsene til den andre personen eller noe. Og jeg trykker alltid at det skal være rett, liksom. Hvis jeg vet det er rett, eller hvis jeg vet noe er rett, da gir det ikke meg. Rett skal være rett. Og så denne her, det er kanskje den jeg brenner mest for. Og det er kanskje den som jeg er mest redd for også. At det kommer til å, det kommer til å hate meg. Og igjen, tar meg klipesalt, vær snill. Folk blir alt for lett fornærmet. Og jeg mener at hadde folk hatt litt thicker skin, eller det er ikke det det handler om heller. Folk leter. Og da mener jeg leter etter små bagateller der kan syte over og lage en stor greie ut av det. I sosiale medier får masse oppmerksomhet og alle skal henge seg på og alt sånn. Tenk så masse færre problemer det hadde vært hvis alle bare hadde oversett litt mer. Og jeg mener så klart ikke disse viktige sakerne. Alt dette med likestilling og MeToo og alt sånt. Det er superviktig og kroppspress. Sånn. Men det finnes en grense. Altså, det er folk som kan ta opp en setning som folk sa i en film. En person sa i en film fra 1999 og liksom lage den greia ut av det. Dårlige eksempler. Jeg skulle ønske jeg hadde noen gode eksempler på det her, men nei. Folk blir alt for lett fornærmet og leter etter ting å klage og syte over. Sånn at det blir masse større, et masse større problem enn det trenger over. Og jeg mener virkelig at hvis folk hadde tølt litt mer. Og igjen, det handler ikke om å tøle det en gang. For folk, jeg tror at folk bare vil ha oppmerksomhet av noe. Vil bli fornærmet av noe, liksom. Og da skal jeg skrive om det på Facebook eller på Instagram, og så blir det en stor greie igjen, som sagt. Ja. Du trenger ikke alltid å bli så fornærmet av ting som ikke angår deg. Du trenger ikke å bli fornærmet på andre sine vegne. Greit hvis det liksom treffer deg også, men ikke bli fornærmet på andre sine vegne. Åh, det høres så dumt ut, for du skal jo så klart backe og støtte og alt sånt, men når det er små ting, bare la det ligge. Ikke lag det større enn det er. Faen, det her var vanskelig, altså. Dere må gjerne kommentere hva dere tenker om det. Jeg kommer ikke til å begynne å starte en diskusjon med dere, men ja. Nå er jeg litt redd. Og så er det to ting til, men ene, det er i Ålesund,
I russetida så har oss en russerebus natt til 17. mai. Det mange forskjellige poster der du skal gi ting og skaffe poeng da. Og så det russegruppene eller russebilene som blir rangert etter poeng. Og det mange forskjellige poster. En liksom å klippe og se mest mulig hår, og en gjør hva du vil med en apotet eller en egg, et egg, eller ja, jeg husker ikke helt. Og vet du hva? Det er det ekleste. Folk gir så mye, så sjukt. Det helt, jeg blir helt flau av å være et menneske. Rett og slett, jeg blir flau av en menneske. Det er så mye dritt folk gir dem på den russerevisen. Shame on you guys. Alle som enten perser på noen, eller i det hele tatt perser i den russerevisen. Nei, er det verdt det? Var det verdt en fjerde plass? Nei. Hadde jeg vært dommer på en av disse postene, jeg hadde faen meg gitt minuspoeng. Null poeng i hvert fall. Altså, seriøst, gutter som puler hverandre, og suger hverandre, og driter på hverandre for å få poeng i den russerebussen. Nei, jeg mistet all respekt. All respekt. Bare for skjønner. Jeg vet at man er full, og det er russetid og alt sånt, men halleisen i bøya, det finnes grenser. Jeg håper folk føler seg trøffe på den her, for det er kanskje greit. Siste ting, det er, jeg synes det er ekkelt. Når folk sniter seg i offentligheten. Og så klart, av og til må man. Er man dritforkjølet og er på en offentlig plass der du ikke har noen plass å gå, eller det er 10 minutter å gå til en do, eller alt sånn. Så det er greit. Prøv å skjule litt. Men det er så mange som bare tar opp et papir og tenker ikke over at det er 100% folk rundt det. Altså, det er en do der, liksom, eller et lite hjørne der du kan gå over. Jeg er litt diskret. Skal snyte seg foran alle, det er, nei, det synes jeg er nasty. Jeg har ikke lyst til å høre bubbisene dine flyge ut av nasen din. Eller snurre litt skytes ut av nasen din. Mm. Ja, det var alle mine upopulære meninger. Dere må gjerne kommentere hvis dere er enige eller ikke enige. Altså, ikke begynne å diskutere med meg, for jeg orker ikke å... Jeg vet hva jeg tenker om alle tingene. Kanskje jeg ikke har fått det best mulig fram, men ja. Så jeg orker ikke noen diskusjon der nede. Skriv det, men ja, leave it at that. Og skriv gjerne hvis dere er enig også, så klart. Jeg håper dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, gi den en stor tommel opp. Og abonner på kanalen min. Snakkes i neste video. Ha det!